Jeg skal si litt om kunstig intelligens. Det er noe fordømmende drit. Jeg trengte egentlig til å lage mer enn 10 sekunders video her og si at kunstig intelligens er noe fordømmende drit, har jeg sagt nå. Men det er det at kunstig intelligens, det kan brukes til så mye negativt. Det kan brukes til så mye sånn, ja, rett og slett negative ting. Det kan brukes i kriminalitet, og kan brukes for å, ja, alt mulig rart kan det brukes til som en sånn negativ forstand, da. Det finnes sikkert positive ting kan brukes til også, men jeg er veldig redd for at kunstig intelligens kommer til å bli misbrukt i stor skala i de årene fremover. Så jeg synes det er en veldig dum oppfinnelse som har kommet inn. Den skulle aldri vært i oppfunnet, for det har blitt brukt i så mange rare sammenhenger. Når jeg leser at det blant annet har kommet i sånn porno med Taylor Swift, som er generert av kunstig intelligens, falsk porno altså, som har vært publisert på Twitter. Og det er bare ett eksempel på alt det rare som kan skje når en kan ta i bruk kunstig intelligens. Jeg vil aldri ta i bruk det personlig. Vi har dette der Open AI, vi har My AI på Snapchat. Mange har jo testet den der My AI, kalte jeg den, var AI, My AI på Snapchat. Den testet vi ut da han kom, og det var jo bare helt bare sånn jalla. For uansett hva slags spørsmål du stilte der, så stemte ikke noe som svaret du fikk deg bare satt. Så kunstig intelligens, det er en flopp. Jeg vil påstå det er en flopp, slik jeg ser det. Det har liksom ikke noe for seg. Og det er noe som kan misbrukes i stor skala, så jeg burde aldri vært lansert i hverken i ene eller ene andre sammenhengen. Og nå ser vi jo at det blir brukt i å jukse med skoleoppgaver, å ha den der open... Ja, et eller annet open da, GPI er et eller annet sånn open, som ble lansert her, som kan bruke som sånn søkemotor nærmest, og bruke å skrive tekster med, liksom generere tekster med sånn kunstig intelligens. Og jeg ser ikke noe positivt med kunstig intelligensen i hele tatt. Jeg tror de negative tingene ved kunstig intelligens overskygger de positive tingene slik jeg ser det, så... For meg personlig så skal jeg aldri være en taibrukende sånn kunstig intelligens. Jeg skal styre utenom det så langt jeg klarer, for dette er noe fordømmende herk som igjen skulle sett brant i helvete, rett og slett.